alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og så mamma Norway Twin med. Og god jul! Det er julaften i dag! Yay! God jul! Vi er her med en åpning av månedens Glossybox. Glossybox har vært kjempesnill å sende mamma en boks den måneden her også. Det er fantastisk. Det er, nå er det julaften på ordentlig. Nå yes. Er det ekstra gave på julaften. Det er hyggelig. Så ja. Vi åpner det her lille julaften, så da blir det som en sånn førjul. Før. Og hvor pen er ikke boksen den måneden her? Jo da, med diamanter på. Det gjenspeiler. Det gjør seg ganske flid med de buksene, synes jeg. Skal vi se, The Pink Diamond Box. Denne vakre esken er en hylles til deg. En rosa diamant som symboliserer din styrke og individualitet. Vent, jeg har ikke tatt på den der sånn. Det er alltid så... Ikke gjør sånn at jeg gjør så forskjellig. Oi, sånn. Wow. Oh, wow. Jeg begynner med den. Vi har fått en sånn... det her er Heron Detangling Brush. Ja, det sånn, passer jo. Har de sett håret deres? Altså, det her er sånn... På en fuktig dag. Noe alla Tangle Teaser ting, men det her er jo sånn børste som ikke skader håret hvis du bruker den på vått hår og sånne ting. Det her er... Og så er den sånn liten, så den kan du ha i veska, du kan ha med deg på reise. Skal vi se? Ah, tøff. Den er verdt, eller verdt, den koster 80 kroner. Og det synes jeg jo ikke er gærent. Ikke gærent. Pluss at jeg digger farger. Kan mamma, kan jeg bruke den også? Ja. Du kan bruke den uansett hårlengde. Ja. Der har vi faktisk fått tre forskjellige. Nei, to forskjellige heter det. Jeg og Guro har fått lik, og mamma har fått Marisco. Og The Parfume. Ja, og vi har fått noe annet. Le Dessert. Pure. Altså, dere kjenner også fransk, altså. Det hjelper å ha med mamma, for mamma kan jo faktisk fransk. Oi, det lukter godt. Ja. Dette her er sånn, det er så kult med sånn, det er sånn fint lommeformat. Jeg synes det er veldig kjekt å få... Oi, det er kommet... Takk skal du ha! Det lukter godt. Ja, jeg fikk på halve meg, jeg skjønner du ikke. Og så det fikk du også, ja. Oi, ja. Ja. Og den som vi har prøvd på, det er for 30 milliliter, det her er 1 milliliter, så koster det 545 kroner. Det er kanskje ikke så rart vi får en liten prøve. Nei, jeg tror ikke det er noe jeg kommer til å... Tenk deg hvis man liker det sånn ordentlig da. Hva har du valgt da, Guro? Jeg går for den her, for den synes jeg så skikkelig kul ut. Og så synes jeg det sto noe fyr. MDM Flow. Jeg leste mann. Den fargen var fin! Hva er det jeg har fått da? Er det samme farge? Ja. Den er veldig fin, og synes ikke så langt, men det er en brun farge. Det er min farge. Ja, den her var kjempefin. Det er min farge, et lite øyeblikk. Ok. Skal jeg se, jeg kan sjekke hvor mye den... Den er... Det er i fargen Bossy. Hvor mye er den her på? 3,8 gram, så det er full størrelse. Hva synes dere? Ja, den var fin. Veldig fin på det. Det er min farge. Og den koster 199 kroner. Vi har også fått en neglelakk i en utrolig fin blå, sølv, grå. Sølvgrå. Men det er glitter inn i hvert fall. Er det sånn som vi skal ha i morgen? Prøve i morgen? Det kan være. Og den koster 90 kroner. Ta på i kveld. Siste er da en Garnier Skincare Tissue Mask Moisture Balm. De her har jeg prøvd, og det er veldig morsomt. Ja, for det så jeg på en video dere hadde lagt ut. Og da er det mor som skal testes. Kanskje vi skal ta mot de her i kveld? Det kan vi prøve i kveld. Ja. Det gjør vi. Alle tre. Og så jeg har fått litt vin i glasset. Så kan vi ta vår tissue mask. Da må vi prøve det. Moisture bond. Og vet du hva? Det er sånne ting som jeg trenger. Altså det å få fuktighet. Fordi at nå er vi så mye inne i barnehagen. Og det er så mye tørr luft. Ja. Så det er ikke dumt. Mamma jobber da i barnehage, hun går ikke i barnehage. Nei, jeg jobber i barnehage, men jeg føler noen ganger at jeg går i barnehage nå. Da skal vi ta det som vi er mest og minst spent på. Mest og minst? Det var så vanskelig denne gangen, synes jeg, fordi at jeg har på en måte...
Da tar vi det som vi er minst spente på først. Vi treffer aldri likt. Nei. Jeg er da minst spent på parfymen, bare fordi at jeg synes det andre var ganske bra, så da en sånn liten sånn parfyme som jeg kanskje får brukt tre ganger, gi meg ikke noe særlig. Jeg er jo alltid veldig glad for å få de parfymeprøvene i glassboksen, spesielt når de har den sprutefunksjonen. Fordi at jeg, det er parfymer som jeg aldri i verden kommer til å kjøpe meg, fordi det er så dyrt. Mm. Så da å få, og så hvis jeg da, som mamma sa, finner noe jeg faktisk liker, så kan man ønske seg det i gave, men det er jo aldri noe jeg hadde kjøpt selv, så jeg liker å få sånne ting, dyre ting som jeg kan teste. Ja. Veldig spennende. Men neglelakken, for meg så er det det at det er glitter i neglelakk, og jeg bruker det veldig, veldig sjelden, for det er et mareritt å få av. Og det er den eneste grunnen, for det er fint på, men det er et mareritt å få av, så jeg gidder aldri. Da... Jeg har valgt denne her ikke på grunn av det, for det visste ikke jeg. Men fordi at jeg veldig, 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 veldig sjelden bruker neglelakk. Og det er fordi aldri, at jeg har... Så bruker du aldri farge på neglelakken. Det er nei, jo sånn jeg har hvit, jeg har brukt hvit, ja. eller lys, rosa, eller blank da. Mm. Men, og det har jo noe med det at jeg har korte negler, og synes ikke det har passet sånn, også i og med at jeg jobber i barnehage, som sagt, og du bruker... Det blir... Nei. Men jeg skal teste denne. Den skal testes, og den skal ha, så har jeg på meg i morgen, tenker jeg. Ja. Må glittre litt i morgen. Da får dere følge meg på Instagram og sånne ting. Linkene til deg inne her, hvis dere har lyst til å følge oss, så kan vi legge ut bilder av mamma med ny neglelakk. Det hadde vært morsomt, ja. Og så har jeg på meg en ny leppestift, og den kommer jeg til å bruke. Ja, så bra. Så er det mest glad for, og det er børsten. Helt klart, børsten. Åh, nå traff vi. Ja, nå... Nei, nå fikk vi likt. Ja. Men jeg tror jeg... Ja. Tok du feil? Ja, men det gjør ikke noe, vi kan teste. Jeg tester godt, det er det. Au. Den er sånn ordentlig, altså det er en sånn, altså den ligner jo veldig på, hva synes du? Mm. Men den er ikke sånn som den blir sånn elektrisk av den. Nei, vi ser. Nå sovner mamma litt i å holde på sånn. Ja, det er det som er... Nå greier du ut all hårlakken min. Åja, sorry. Hårlakk. Det er jeg som har liksom puntet meg på håret. Hårlakk er da hårspray for de som ikke skjønte hva det betydde. Åja, er det gamle måten å si det? Nei, gamle måten. Ja, det var en i barnehagen som sa til meg, en som jeg jobber med, for jeg sa, skal de ha på seg oljebukser? Så ble de helt stille og sa, hvilket århundre er du fra, fruen? Men, ja, men jeg bruker ordet oljebukser, men det er fordi du sier det da. Ja, nei, men jeg har sluttet med det, vær du trygg. Det heter regnbukser. Det heter regnbukser, ja. Vi er i 2016 nå. Ja. Mm-hmm. Yes. Men vi sier, altså, jeg synes den boksen her var utrolig fin. Jeg likte ja, sammensetningen av produktene. Jeg likte at vi fikk sminke, selvfølgelig. Men jeg likte også det at vi fikk noe sånt som det her, for det er det. Vi har ikke fått sånne ting som det her. Vi får sminkekort og sånne ting, men det er ikke altså, hårbørste. Nei, si hårting. Ja, så det er utrolig morsomt, synes jeg. Vi fikk jo også en veldig fin neglelakk, for den fargen her er jo veldig fin til nyttårsaften. Mm. Det er en veldig, veldig fin farge til nyttårsaften. Så det var en bra sånn end of the year boks. Yep. Igjen så må vi jo bare takke Glossybox for at de har sendt mamma en boks, sånn at mamma kan være med å åpne boksen sammen vår. Ja, jeg blir så glad. Ja, og da får du masse du kan prøve. Ja, og jeg har jo oppdaget mange nye ting ved å få Glossyboxen. Det må jeg bare si at ting med kremer og med neglelakker, da får jeg lyst til å prøve. Ja. For det er ikke noe jeg går og kjøper selv. Nei. Og når jeg får det her, og det er et kjempefint, opplegg. Ja, vi linker alt. Tusen. Vi linker alt av informasjonen til Glossybox under her, sånn at dere kan gå inn og lese mer om Glossybox og hva det går ut på. Det koster 179 kroner i måneden. Under her så finner dere også en link som er Guro, sånn link, så hvis dere abonnerer gjennom den, så får Guro det som heter Glossy Dots, som hun da kan spare opp for å få en gratis eske. Så da bare sier vi igjen, god jul, ha en kjempefin julekveld sammen med de du skal være sammen med, kos dere masse, spis mye god mat, kos dere med pakker, og så ses vi når jula er over. Altså i morgen. Yes. Yeah. Ha det! Ha det bra, god jul! God jul!